Shout out to Tech and Transit. Shout out to New York City Jacob. Shout out to Manhattan Kid. Shout out to Stay Fresh. Shout out to Master244, my good friend in Norway. Shout out to everybody out there.
slutte å hate meg nå, for hun framstår som taperen. Jeg sier hvor skapet skal stå, mens den planlegger hvor partnerskapet skal gå. Dritten er eksplosiv, dritten er eksklusiv. Jeg lager fest og liv, musikken er eksklusiv, men kidden er destruktiv. Jeg kan disse deg depressiv, du vil ikke teste please. Ikke mest med skis, jeg er best fordi jeg har drept flest MC. Så det er lett å si, både ditt og datt, men de fleste claimer shit litt for kjapt. Og legger ned mikken kjapt når Nils er i støtt som en stikkontakt. Men jeg hit som happ om jeg gidder snart, for det er ikke det det pleide å være. The cats er så wacka battle, seier ikke er back og fight. Gutta helt idioter, overalt jeg snur meg. Flere idioter med mikrofoner, men det er chill for meg, for da er det lettere å se noen kroner. For jeg fucker opp med salt for til pottkokkan. Jeg er en godt voksen mann som ikke orker å lange. Så jeg gjør det jeg kan med å få endene til å møtes, som å hive skorper i vannet. Hele Norge forandrer smak når Nils har vist en vei. Jeg liker ikke rappere mer å spise meg lei. Nevne norsk info som meg. Jeg hvorfor sier det på en komplisert måte? Jeg vet, jeg har gjort rytm lenge og jeg har drept på hver. Jeg er Nils slacking, no less. Det er et navn og en titel, jeg er skills in the flesh. Jeg er Nils med skills. Du bør ikke si jeg er ille, jeg er Nils med skills, jeg vet du tenker. Har flere punchlines enn jeg gamlinger på Tveita-senteret. Det var greit å vente med skiva, jeg har hatt det bra som jeg har hatt det. Men nå ser ut som det går ned med norsk rap, og sjefen må ta over rattet. Så hvorfor anstrenger deg for å trenge deg på når det er tydelig at norsk rap trenger meg? Du vil henge med meg, jeg vil henge deg ute, du henger deg. Skjønner du, vi er ikke det samme. Si hva du vil, men jeg blir ikke forbanna. Jeg offrer kanskje en tanke i sekund hvis jeg ikke har noe å lese når jeg sitter på randa. Ikke en dritt er forandret, alt er bare bedre enn før. Jeg kommer aldri til å ende opp i Se og Hør, men for respekt for det jeg gjør, så mens du bruker mikken til å øve på å suge pikk, har jeg flow som er ubestridt. Selv om media har uteblitt, vet gata talentet mitt er gult i gitt. Jeg er klart folk lurer litt på oss når de kan følge den standarden vi har satt. Nils med RIP nummer 1 underholder, så fuck vi har satt. Gjør det fortsatt for oss i ny, gjør det fortsatt for bygda mi. Har du fortsatt ikke fått det mer, kan jeg si det igjen, det er 8,5. Hvorfor sier det på en komplisert måte? Jeg vet, jeg har gjort rytm lenge og jeg har drept på hver. Jeg er Nils slacking, no less. Det er et navn og en titel, jeg er skills in the flesh. Jeg er Nils med skills. Alle vet det godt, Sisi er et kjøpt. Det kan ikke overgå og du vil ikke stå overfor. Alle kan se den og alle maser om se den. Alle vet det godt, Sisi er et kjøpt. Det kan ikke overgå og du vil ikke stå overfor. Alle kan se den og alle maser om se den. Alle vet det godt, det er ustoppelig på vei opp. Alltid hype som fuck, men som fortsatt bare er grei nok. Fremmede på byen spør meg hvordan jeg har blitt. Så når vi deler en spliff, så må sjuk flow er blitt smittsomt. Og noen av dem skal bitch om det ene og det andre. Den som gir meg beats, hva jeg mener om noen andre. Men jeg rapper hardt, både Rosini og Gjerdom. Jeg bytter ikke ut Niklas, ikke Verdom. Det blir for lamt å si det, det blir for teit å foreslå, men jeg kan ikke tvile på om for jeg vet. Kan overgå hvem som helst fra Oslo, du er ikke god i huet som tror jeg velger bort noe fra 22. Og 20, det vil ikke skje, jeg startet Gjerdom 93. Nils med ildsjæ, rims med helt siden 9 ble. Og gjør det fortsatt, bøgd av gudfar, og jeg hører fortsatt om tettene, dumme, dustete, frekke unger som tror jeg lekker på, men jeg har så rett. Kast tunge stopper meg nytter ikke, du vet det innerst inne, så la en vinner skinne og hold kjeft.
of us to all of you, from all of us to all of you.